Rett nord for Mål sentrum så ligger det et kulturminne. Bli med på tur til Innlandet Stone Age. Rett nord for Mål sentrum, ja, Best-stasjon, bensinstasjon, så ligger det en slette med 12 steiner i en ring. Steinene er 2 til 2,5 tusen år gamle. De siste årene så har de vært attgrodd og vært litt vanskelig å egentlig få noe glede av. Nå i sommer så har det vært et samarbeid mellom Ringsaker kommune og Innlandet fylkeskommune og grunneier. Så da har jeg vært ryddet opp og skjærnet opp litt fram der, så er det litt lettere å se på det. Tidligere så mente de at dette var en gammel tingplass, men jeg mener arkeologer at det ikke er noe, men at det bare er en gravplass. Og det er jo funnet flere tilsvarende ringer, kanskje litt mindre, også i området er det vel 4 ringer totalt rundt omkring her. Hvis du skal ta turen bare for å se på steina, så går det som regel greit å parkere bort på Best, på bensinstasjonen der. Så kan du, er det ikke lenger enn at du kan gå fra Mål sentrum hvis du vil ha en lengre tur, og da kan du jo for så vidt anbefale å gå gjennom Moskauen da. Altså, mange fine stier nede i Moskauen, og så krysser jernbanen ved boligvegen og følger gamle E6 bort til Smestadsletta og Tolvsteina.